Åge Aleksandersen, hjertelig velkommen hit til oss i Kaffepraten på Trønder TV. Takk for det. God dag, god dag. God dag, god dag. Du vet du, den første gangen jeg har noe minne om deg, da tror jeg jeg er en 7-8 år. Foreldrene mine har nettopp flyttet opp på Bjørum. Og da lurer vi oss bort på det som da heter gymnaset. Og vi hørte et fryktelig rabalder fra frokostsalen. Og vi kikket inn vinduene, og der sto det en gjeng langhåra gutter. Og spilt musikk som vi ikke helt riktig forstod hva var. Det var Prudence som var i gang. Ja. Og dere var jo på en måte ikke, dere var jo ikke kjent som byens beste barn oppe i Namsos, men Fritz Myhr oppe på gymnasiet, han hadde slett dere inn liksom i frokostsalen, og der fikk dere øve. Ja, der sette du meg i gang med en gang, vet du. Ja. Du vet en Fritz Myhr? Ja. En sånn enestående person, altså. Ja. Som, Fritz, veldig religiøs. Mm. Og når den gjengen da, der man i Namsos sa at til ungene, hvis de ikke ville sove, så sa de, hvis de ikke har klært opp noe, så kommer Prudence så tar dere. Ja. Og Fritz, helt, altså, fantastisk vis, sant? Vi kunne komme når som helst på døgnet, vi. Og, men han stilte visse krav, da. Det var, visse, sant? Det var ikke lov til å drekke, og det var ikke lov til å røyke inni, og så videre, og så videre. Det var helt greit, altså, men den vennlige måten han tok imot oss på, hos Fritz fikk jeg vel en venn som jeg hadde helt til han gikk bort. Mm. Ja. Mm. Og i dag er jo, for dem som kanskje er interessert i det, så er jo Petter Myhr, som vel nå er sjef for, er det Olav Festdagene heter Trondheim, er jo sønnen til Fritz Myhr. Ja. Mm. Du er, altså, det er sikkert helt umulig for deg å svare på, men jeg har noe fryktelig lyst til å svare deg likevel. Jeg spør deg likevel. At når du sto der i frokostsalen og øva med Prudence, tenkte du da at musikk, det er det jeg skal leve av, det er det som kommer til å bli livet mitt, eller var det ikke sånn man tenkte? Nei, hva skal jeg si? På den ene siden, så var det vel verdens herredømme som var målet. Mm. På den ene siden, men som for min del, så jeg hadde jo da et relativt mislykket yrkesopphold innenfor Televerket. Mm. Og var nok ikke proppfull av skjøtelitt. Og sånn sett så var det med Prudence, etter hvert som det liksom former seg og blir det blir da, mm. så var nå det litt sånn, altså, tanken på at jeg skulle sitte her sammen med deg, 72 år gammel, mm. og prate om det her, den var helt uaktuell. Mm. Det var løpet, kom aldri til å bli så langt. Nei. Og det som satt i meg den gangen. Mm. Det som jeg har lurt litt på, det er jo at hvis du tenker på Namsos, sant, så hadde jo Stein Ingebrigtsen var litt før dere, og så har det vært deg og Terje og Prudence og alt det der. Men du har jo også søskebarnet, det er en Frank som gjorde det ganske bra i en periode. Og så har du selvfølgelig hatt DDE og Askel Holum og Jean Torsvik, Kine Kvalstad. Altså, det er utrolig mange navn du kan nevne som har på en måte gjort det veldig bra da, fra Namsos. Hvorfor det, skal jeg si? Du nevnte jo Stein Ingebrigtsen da. Ja. Jeg mener at Stein er vel, jeg kaller det litt sånn førerhund her. Altså, ja. Han viser vei. Ja. Han visste at det gikk an. Ja. Og når en har visst at det går an, så gjør flere det. Og Prudence kommer jo da etter det, og vi visste at det gikk an. Og det tror jeg sett i mye unge folk som er interessert i musikken Namsos, at
Ja, for å sitte her det er da. Altså, det er umulig, det er mulig. Altså, det er kort og godt, det går an, det er ingenting som stopper deg. Og spesielt i de senere årene, sånn, når verden sånn rent teknologisk har forandret seg så kosalt, så er det mye kortere vei fra idé-tanke til ferdig resultat, til vis det til noen, la noen få høre det, og så videre, og så videre. Så, nei, det er god, så, også, god jord i Namsos for folk som vil holde på med musikk. Og det er liksom ikke unaturlig å tenke at dette her skal jeg få til. For det, hvorfor skal ikke jeg få det til når så mange ganger før meg har fått det til? Det er rett og slett. Ja, det gjelder. Ja. Det gjelder. Ja. Du, Åge, det har jo vært et utrolig spesielt år for så mange, men ikke minst for folk som lever av å opptre og så på scenen, og ja, alle rundt dere også, som arrangerer og stiller med lyd og alt mulig. Dere har jo nesten hatt yrkesforbud. Hva har du brukt dette året til? Litt av hvert. Hvis vi tar liksom dere med alle konsertene det som ble avlyst eller stoppet, altså alt med sambandet i 2020 ble jo nedstengt. Mm. Og så skulle jeg på tur med Gunnar Pedersen og Trondheimssolistene i mars i fjor. Mm. Det ble jo stoppet, men det ble jo tatt opp igjen i november i fjor, der man gikk ned i antall publikum, sånn for eksempel Ålesund. Skulle vi vel egentlig spille for 800, og der spilte vi da 4 konserter av 200. Mm. Og så gjorde vi på Stjørdal, og så gjorde vi Kristiansund, og så videre. Så det ble mye konserter med den besetningen. Mm. Men så i tillegg så var det jo sånn at jeg kaller det syklusen med det jeg holder på med, og sånn at jeg bruker å og skriver sanger, og så lager jeg demo, og så gir jeg til bandene, og så går vi i studio og spiller inn, og så reser vi på turné. Mm. I fjor ble det jo ikke noe til å være her, og jeg satt jo der med noen par ferdige sanger i mai, og ideer til mye, og så tenkte jeg jo at ok, jeg må i hvert fall jobbe med det jeg har, når i tilfelle verden forandrer seg. Mm. Men så fikk jeg jo den sprø ideen om at nå skal jeg spille inn her alene. Mm. Jeg skal spille alle instrument alene. Mm. Og det har jo vært litt av en opplevelse. Det er en elendig pianist, for å se rett ut. Og dårlig på blokkfløyt. Og så videre, og så videre. Det er godt å høre, skal jeg si at det er fløyt. Ja, jeg spiller det jeg har. Altså, det jeg kommer over, jeg spiller ja, perkusjon, og så tamburin, og rytmeinstrument, og da har laget meg en sånn verden, og så spiller jeg bassgitar, akustiske gitarer, elektriske gitarer, mandolin, ukulele, sitter, blokkfløyt, og så sånn keyboard da, som er samlebegrepet på, og alt det her med det pianolyder, og så videre, og så videre. Og det har jo vært jævlig mye motbakka, altså. Mm. så, men en dør ble stengt, mange andre dører åpnet seg. Mm. Og når jeg sitter og prater med deg nå, så i går kveld var jeg ferdig med det prosjektet her. Nå har jeg spilt inn 9 sanger med meg. Da, på, yes. Som, så det betyr at det blir en ny Åge-plate? Ja, det blir det. Hvis man hører godt etter, da, så arbeidstittelen min underveis har vært min bunn. Ja. Men jeg tror ikke det ble helt annet da. Det var det også. Og det er jo mange år siden sist, så det skal jo bli utrolig artig å få høre da. Ja da, nei, og det er klart at så har jeg jo vært i den heldige situasjonen, sant, at jeg har denne plassen på havna her oppe i tårnet der, at jeg har alt det verktøy jeg trenger, og at jeg er så heldig at jeg både har roa og tida til å holde på med det her. Vet du at det er veldig mange i bransjen min som ikke har det sånn. Ja. Så jeg har egentlig frydet meg hver dag. Jeg kunne gått ned i tårnet og holdt på
strever med å spille piano og så videre. Så videre. Men det slår meg jo også at du, altså, det er jo artig å høre deg si det, at du har den muligheten å gå ned i tårnet og gjøre det som, og jobbe da, det er jo jobben din. Det har ikke slått deg at du er 72 år og kunne vært pensjonist. Ja, det sier legen min jo noen ganger. Ja. Hva er det som driver deg? Hvorfor må du bare komponere og skrive og produsere? Ja, det er en lidenskap som ligger i bånd her. Men så er det et eller annet med denne pensjonist-greia da, som er faktisk litt fjern for meg. Altså. Jeg får jo pensjon. Jeg vet jo at jeg er definert som en pensjonist. Men det jeg tror på er aktivitet. Mm. Altså at jeg tror på at jeg må ha noe å bryne meg på hele tiden. Jeg tror at både når det gjelder konsertvirksomhet og det med å skrive sanger og jobbe, spille inn og sånn, det krever at jeg må være godt forberedt og skjerpet, og at jeg utfordres daglig nesten i det, og det har jeg mener at jeg har godt av. Mm. I tillegg til at jeg fysisk prøver å holde meg i god form. Så det er liksom... Nei, jeg har ikke legning for å sitte hjemme bare. Mm. Nei, jeg må ha noe å holde på med. Hvis du tenker over hva det er som inspirerer deg, hvis det er mulig å beskrive det, liksom, hva, når er det liksom lyne slående, skal du si, og du kjenner at herre må bli en sang, en låt. Hva, er det vitt forskjellige ting, eller hva? Ja, det, du vet at jeg har jo for eksempel valgt å ikke være 20 år hele livet. Mm. Det er et jævlig bra utgangspunkt når du skal skrive sanger. Mm. Og til å forflytte deg med din egen alder. Mm. Og da er det sånn, da jeg var, snakket om Prudence, da skrev jeg sanger om å spille i band. Mm. Det synes jeg ikke er så jævla interessant lenger. Mm. Så, men i en alder av, nå er jeg 72, så er det sånn at tilgangen på noe å skrive om er konstant bra. Mm. Hvis du er til stede i ditt eget liv og din egen alder og ser deg rundt i en norsk hverdag. Mm. For det er mer enn nok å skrive, mer enn nok skjebne og historier som utløser et eller annet hos meg, da, som gjør til at det blir en tekst som alltid er først til meg. Okay. Teksten først, og så jobber jeg med videre. Da. Mm. Og så har jo den nye verden med sosiale medier og alt det der har gjort at på den ene siden så kommer folk veldig direkte på meg. Mm. Så at det må være tusenvis av fortrolige greier i løpet av de årene her. Mm. Som gir meg et innblikk i hvordan folk har det. Mm. Og det igjen gjør det at jeg føler at jeg har sånn rimelig bra følelse med hva som foregår i det flotte landet. Vi har det så bra egentlig, sant? Men det er klart at det er også mye voldsomme enkeltskjebner og historier som jeg møter via det. Da. Og folk tar direkte kontakt med deg på Facebook og... Ja, de skriver ikke på veggen. Nei. Men det er klart at de vet det, at det blir mellom oss. Mm. Og så er selvfølgelig de idioter også, i tillegg. De tar jeg jo bort, og de prøver seg på veggen, og sånn, jeg er flink til å få bort dem. Men altså, jeg blir jo til tider skilt ut noe så gærlig, og det har jo vært situasjoner der jeg måtte ta kontakt av politi. Sånn. For at jeg har blitt bekymret. Mm. Men det er ikke det som er hovedgreia her. Altså, stort sett er det fantastisk hyggelige folk som forteller meg noe om livene deres. Som oftest så er det jo knyttet til en sang jeg har laget. Ja. Sant? Mm. Og det er jo det, og det her vet jeg jo at det er mange som har både spurt ham før og sagt før, men jeg har noe lyst til å snakke litt om det likevel, fordi at Jeg fikk en sånn aha-opplevelse på det i dag tidlig, for jeg har en 19-årig stedatter som bor hjemme med oss.
Milli, og som jo normalt er relativt uinteressert i hva stefaren holder på med. Ja. Og særlig det der kaffepraten synes jeg er ganske kjedelig, trørige greia. Men så sier jeg i dag at, at i dag skal vi snakke med en Åge, det gleder jeg meg veldig til da. Og da lyser jeg opp. Hun er jo født i 2002, og har da et intenst forhold til fire pils og en pizza. Det blir ikke nachspiel blant dere 19-åringene i Levanger, uten at den har kommet på. Og den ble tykt ut i 84, tror jeg. Ja. Altså lenge før jeg var påtenkt en gang. Og, så, og det er nå bare et eksempel at ungdommene må ha Åge for å få til nachspiel selv i dag. Og du er jo til de grader, ikke sant? Det er noe fest, men du er til stede i fødsel, i dåp, i første kjærlighet, i bryllup, i barn som fødes, og ikke minst er du veldig til stede i at livet er slutt, og begravelser. Ja. Altså det, altså jeg vet nesten sånn dumt sportsspørsmål, men liksom det er jo en helt utrolig posisjon du har greid å ta blant folk i det her landet, vanlige folk i landet da. Nå kommer jeg til å snakke lenge. Ja, men gjør det. Ja. Men for det første så er det et eller annet med at det unge rundt meg, der legger jeg mye av skylda på sambandet. Mm. Altså konsertvirksomheten vår fra 2004 og frem til nå har gjort til at vi har sett hvordan publikum har endret seg underveis. Sånn at liksom andelen ungt i 2019 er utrolig mye mer enn det var i 2004. Mm. Og forholdet, altså hvordan musikk, altså det er en måte å presentere fire pils og en pizza på, mm. men så har du selvfølgelig foreldre og besteforeldre og alt det der som har plaget ungene sine med det der da. Mm. Og så er det jo et eller annet med den sangen nært vogga eller nært grava. Mm. Og der er det jo sånn at det er det fineste en sangskriver kan oppleve. Mm. At folk tar en sang og så bruker de den til det de selv synes skal brukes til. Mm. Og det var kanskje ikke sånn at jeg hadde tenkt det sånn da. Mm. Og så igjen så tror jeg at en av grunnene til at hvis du snakker om ja, hvordan forhold folk har til meg, så tror jeg at, at de vet hva jeg holder på med. Mm. Jeg er ikke med på noe mye annet å tulle, altså. Mm. Jeg har fått veldig mye spørsmål om å være med på mye sprøve TV-program, ja, og så videre og så videre. Og jeg ser det gjerne, men jeg vil ikke være med. Nei. Av den enkle grunnen at jeg har ikke tid og krefter til så mye mer enn denne musikken og familien. Mm. Det er liksom det som, det er det jeg har, ja, kapasitet, kort og godt. Mm. Du nevner jo selv det med sambandet. Når jeg forberedte meg til denne praten vi skulle ha i dag, så prøvde jeg å tenke igjen liksom, at når jeg ble... Altså, jeg ble jo veldig glad i deg den tida, ikke sant, når Ramp og der store, virkelig suksessen kom, og da var det Åge og sambandet, og så var det en periode der det var Åge uten sambandet, ja. Og så ble det Åge og sambandet igjen i rett over 2000-tallet, 2004. Ja, 2004. Ja. Altså, jeg opplever at du også får veldig mye energi av sambandet, at du fikk en ny vår når det samarbeidet var tatt opp igjen. Ja, for det første, så vi hadde jo sambandet frem til 1987. Mm. Så ble det nå fra 87 til 2004 pause da. Mm. Og der går jeg nå en løype som jeg på sett og vis var nødt til å gjøre. For eksempel så var jeg så heldig at jeg kunne spille med han Konstantin på Kristoff på fiolin da. Mm. Konstantin er jo død nå. Men altså, for meg så var det... Jeg sleit både økonomisk og så, du kan ikke si suksessen var ikke stor, men for meg, godt trøndersk, jeg dreit oppi det. Så lenge jeg fikk stå på scenen med en Konstantin Pop Kristoff, så var det helt i orden alt det der.
Og så var jeg jo på lang, lang solotur da, som igjen gjorde at ja, hvis folk opplever meg som bra på den akustiske scenen med Gunnar, og det, så det lærte jeg der. Men så kommer vi til Sambandet. Og det er klart at den gjengen da, som er det de fingeravtrykkene som er i det bandet, det er jeg stoler sånn på henne. Det er liksom trygghet av å gå på scenen med den gjengen der. Ingen som jukser. Ingen som prøver å ta det, for å se på den måten. Alle sammen har bare ett mål, og det å vise respekt for dem som har brukt pengene sine for å komme og høre på oss. For det er det der vi skårer, vet jeg. Folk vet det. Når vi kommer, så leverer vi varene, så det er helt uansett om det er 500 eller 5000 eller Gud vet hva det er for noe. Her, vi bare peiser på. Ja, det er jo sant. Og det er klart, for i min alder da, så er det alders, det er ganske, ganske stort sprik innenfor Sambandet da. Det er jo helt enestående opplevelse å få lov til å være med den gjengen der på scenen, synes nå jeg da. Sant? Så jeg er glad for å være med. Men du er en ganske streng sjef, sier dem, i den forstånden at det er jo mange typer i Sambandet også. Men for eksempel det å lære seg klokka, det har han fått med seg etter at de begynte å spille lag hjemme med deg. Klokka kan du hvis du jobber med meg. Ja. Vi har ikke lydprøve 3 minutter på 6 eller 4 over 6. Nei. Vi har lydprøve 6. Ja. Og vi går ikke på scenen klokka 9:15 når vi skal på scenen 9. Nei. Nei. Det er også, det handler om respekt for dem som, sant, vi er da cirka 20 mann på veien. Og vi går, kanskje vi går av scenen klokka 2 på natta, og så må vi opp klokka 6 om morgenen og reise videre. Det er klart at da må du respektere dem som reiser med deg. Du skal ikke stå og vente på noen. Alle sammen må skjønne at dette her er viktig, at vi følger de reglene, at vi gjør det som vi skal gjøre. Så at, og at du tenker på kameraten din, at som brøt seg opp, så må du også komme deg ut av scenen. En annen gang jeg har tenkt på det her med det her, altså, det er jo fordelen med å bli noen år også, da, at du får den her autoriteten, naturlige autoriteten. Altså, jeg hadde en stor glede av å før liksom alt ble stengt ned, så jeg deg og Gunnar med Trondheimssolistene i Steinkjer kirke. Ja. En fantastisk, fantastisk konsert. Stappfull kirke, selvfølgelig. Og da står du der da, det her karen fra Namsos, som jo har null formell musikkutdannelse. Du jobber jo ikke etter nota heller. Nei, nei. Og så bak deg da, så sitter topputdannet musikere, som virkelig har studert musikk da. Og det er jo overhovedet ingen tvil om hvem som er sjefen på den scenen. Nei. Det er noe, og du vet, den der evige prosessen med læring da, som er inne i det, når jeg innleder samarbeidet med Trondheimssolistene, så møter jeg folk som skriver arrangement for oss. Det åpner seg en helt ny verden for meg, kort og godt da. Der de liksom viser meg ja, nye farger og klanger og alt det der. Og så, ja, det ligger jo litt i kortene at det er noe tross alt jeg som har skrevet det her da. Eller, sant, jeg spilte jo i Spillrum Skoles Musikkorps i en periode av livet mitt. Der dirigenten, da jeg var 12 år, bodde hjem til morfaren og mormora mi på Spillrum, for mora mi og faren var skilt, altså. Kom dirigenten hjem og snakket til mor, men snakket ikke til meg. Så sier han til mora mi, ta Inger, du Inger, jeg satt på siden av høren.
Han Åge er totalt umusikalsk. Han må begynne med sport. Ja. Og jeg sitter og hører på det. Åh, Karl, han var jo en autoritetsperson, så jeg trodde jo bare det. Og sikkert det problemet var ikke at jeg spilte feil. Nei. Men jeg var ikke i stand til å lese noter. Men jeg spilte rett. Jeg hørte hva jeg skulle spille. Det var ikke noe problem, men den gangen var det godt nok. Nei. Den formelle siden til saken var ikke i orden, ergo var jeg umusikalsk. Og det, jeg trodde på det faktisk i god stund. Mm. Jeg tror ikke det er noen i Trondheimssolistene som tenker det. Nei da. Nei, det er klart at dere der Gunnar og vi priser oss lykkelig for at vi får, at vi der vi er nå i livet da, får anledning til å være med på noe så helt fantastisk, superprofesjonelle folk. Mm. Der kan jeg om klokka, kan jeg fortelle. Mm. Mm. Og det er... ja, hvis du, bare det å, for meg å stå på scenen og høre Gunnar, som jeg respekterer så høyt, spille barnatro med Trondheimssolistene, det rører meg noe kolossalt. Mm. Sånn. Og ergo så er jeg en heldig mann også, som ja, får lov til å holde på med det her. Da. Ja, og vi er heldige som får høre på. Jeg er jo, som du vet, Åge, over gjennomsnittlig interessert i politikk, og har jo kanskje også derfor hatt veldig, veldig sansen for deg, fordi du har jo på en måte vært en musiker som ja, har snakket mye om kjærlighet og nære menneskelige relasjoner, og det vanskelige med både ekteskap og så mangt. Men i tillegg så har du også vært sterkt samfunnsengasjert i mange av tekstene dine. Og du har vært opptatt av palestinere, du hadde et veldig sterkt hjerte for Nicaragua, et land som jeg også har besøkt, flyktninger, asylsøkere. Det her politiske engasjementet ditt, som jo, og det glemte jeg å nevne, at jeg har jo også en gang i tida vært minister der jeg hadde ansvar for det som heter nasjonale minoriteter. Ja. Og vi møttes i noen sammenhenger der du spilte for taterne, for ja. Folket. Ja. Og der du har på en måte torsa og stilt opp. Altså mange er jo skambefeng knyttet til å ha rombakgrunn. Det har du overhovedet ikke vært. Hvor kommer dette politiske engasjementet dette ifra? Nei, det må da være oppvekst i Namsos. Sånn, du vet... Det var veldig mye Arbeiderpartiet og veldig mye kommunister faktisk i Namsos. Mm. Men så etter hvert, når jeg begynner å bruke det med musikken og alt det der, så er det sånn at jeg har latt meg bruke. Altså, jeg synes selv at jeg skriver noe spesielt gode politiske sanger. Men jeg gjør ikke, men... Og hva det du gjør, ja, det er for eksempel... Det er jo genial. Ja, da brønner det. Ja. Sånn? Men altså, men jeg lar meg bruke, da. Sånn? Og det... ja, altså... Sånn, så hadde jeg jo dere fantastiske forholdet med Bjørn Afzelius, som gjorde at jeg... At, en mann som jeg beundret så sterkt, som hadde et ja, politisk engasjement som tidlig i karrieren min, når jeg begynte å synge på norsk og trøndersk, da, der han og Mikael Wiehe visste vei. Da. Mm. Og da får jeg på sett og vis det her politiske engasjementet med, gratis med på Larsplasse, skal jeg si, så skrisk. Da jeg begynte å skrive på trøndersk, så var det faktisk eneste muligheten at det var ja, samfunnsbevisst, samfunnskritisk til stede i den norske hverdagen. Da. Og Bjørn og Mikael, de var veiviserne min til det. Da. Og så er det sånn at det er enkelt for meg å velge
side under ja, i det politiske. Når for eksempel Arbeiderpartiet kom og spurte meg om jeg kunne tenke meg å spille på landsmøte og så videre og så videre. Så er det jo noen stemmer bak meg som sier til Åge, du kan risikere at du mister fans. Mm. Så det er jo å gjøre sånn. Mm. Mm. Det handler ikke om, sant? Det handler kort og godt om at ved å gjøre det jeg gjør, så viser jeg altså at jeg står for noe, at, så enkelt det er. Men så jeg er ikke noe, jeg har mange ganger blitt utfordret da, på at jeg skal delta i debatter og sånne ting da. Mm. Men jeg føler at det er ikke formen min. Nei. Og så formen min er en sang. Mm. Og da blir jeg på mange måter sørgelig uaktuell da. Mm. Så stemmen foregår, og så kommer en sang om 3 år. Ja. Men det er formen min kort og godt. Så jeg må tenke meg litt om noe som jeg prøver å sette navn. Mm. Stemmer det hvis jeg sier det at jeg opplever da egentlig fortsatt veldig samfunnsengasjert, men minner som type palestinerens sak, og mer opptatt av enkeltmenneskers skjebne, at tekstene dine har utviklet deg mye mer i retning av at du ser folk i dette rike, flotte, lykkelige landet, som allikevel ikke får det til. Ja, i bunnen her så ligger det at vi har det jo, vi har det jo fantastisk, men på en måte så er det sånn at vi må vel måles på måten vi tar vare på dem som er svakast. Mm. Det er der vi ser kvaliteten i det samfunnet vi lever i. Mm. Ikke i det prangende svære slottene, og ikke, ja, ikke i alt det, men kort og godt, hva gjør vi med dem som sliter, dem som ja, ikke lykkes. Mm. Og det er så mye sånn sprø vinnerkulturer rundt omkring som er. Men det er klart at jeg lager, altså, på den ene siden så lager jeg også sanger, føler jeg, som er politisk direkte inn i det politiske i dag. Men du vet, da jeg begynte, altså da å se på slutten av 70-tallet og tidlig 80-tallet, så var jeg vel nesten alene om det her, sant? Og så musikkflommen hadde ikke tatt av. Mm. Så i det landskapet jeg holdt på da, så var det liksom, det var veldig enkelt å høres. Mm. Mens for eksempel, jeg har nå i siste årene laget en sang som heter for Tenk om. Mm. Det var du, min kjære, hvis det var oss to. Mm. I en spinkelbåt på åpne havet. Mm. Om flyktningene på vei til Moria og alt det der. Mm. Det er jo en, jeg har laget en sang som heter Kari og Knut, dere virkelig spekulerer på, hva er den store forskjellen på dem vi priser i tala, dem som vandret ut til USA, som fremstår som de helt eneste, på grunn av fattigdom og forfølgelse i Norge, verd og flykt, reis, prøve å få et bedre liv. Hva er forskjellen på Kari og Knut og Abraham og dem som prøver noe? Mm. For meg er det svære dilemma, som er, det er en sang som jeg har med Frode Fjellheim, han er med meg på den sangen. Jeg mener at kanskje en av det, hvis jeg skal, ja, en av de beste politiske sangene jeg noen ganger laget, mener jeg. Mm. Men ingen legger merke til den lenger. Jeg tror den legges merke til. Ja, da, kanskje. Ja. Men det er noe sånn at det var enklere å vises før, for det er så mye musikk nå. Du, altså, du har sagt til meg at du har ikke engang all platene dine selv hjem. Det er litt sånn at du er ferdig med det.
Men altså, folk flest bruker musikk til ulike ting, altså trening eller slapp av eller grubbel, eller for den del vi snakket om nachspiel nå nettopp, ikke sant? Hva hører Norge på når han skal høre på musikk? Ja, det begynner nå 6:30 om morgenen da. Hva tror du hører på klokka 6:30 om morgenen? Nei, jeg vet ikke. Skulle jeg vist det? På P2? Ja, selvfølgelig. Ja. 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 Nyhetsmorgen. Mm. Og det holder jeg på med til jeg liksom er ferdig med det meste. Jeg hører aldri på musikk. Jeg hører ikke? Nei. Jeg hører på nyheter. Og så hører jeg det som man i dag kaller for podcast. Ja. Så det er veldig mye interessant, flott. Ja, veldig mye bra å høre der. Men jeg må kvile fra musikk da. Musikk må jeg oppsøke. Ja. Altså, det skal ikke være noen bakgrunn, det skal ikke være noen som bare strømmer på meg. Jeg må oppsøke, det må være en grunn til at jeg skal være. Da hører jeg på musikk. Ja. Men sånn til daglig så er det ikke, nei, jeg hører ikke. Jeg hører lite musikk og hører veldig lite på min egen musikk da. Ja. Det var spennende å høre, overrasket meg egentlig litt, at jeg tenkte kanskje at du brukte mye tid på å høre hva andre han holdt på med. Jo, det gjør jeg i perioder. Ja. For eksempel når det er Grammy da, ja. Så ser jeg hvem som er nominert, og da ligger listene ligger på Spotify og sånne ting. Og så tar jeg Silling da, jeg jobber meg gjennom, hører på hver, kast, høre, der. Ja. Dukket opp et eller annet som det mener jeg kynisk jeg kan bruke. Ja. Jeg er der. Mm. Men hvis det er noen som skal røre meg, altså, da havner jeg fort borti ja, Chris Kristoffersen og Bob Dylan og Vidar Sandbeck. Altså sånn. Og så er jeg hører jeg veldig mye på norsk slagermusikk fra 30- og 40-tallet. Gjør du det? Innspillinger, fantastiske innspillinger, og litt etter krigen. Med så flinke musikere, som for eksempel Robert Levin hadde et popband. Og de er så gode til å spille. Så synes jeg, som tidsspill da, så er det så artig, for det er så jævlig mye sanger om Hawaii. Ja. Sånn, Hawaii-pikk, eller hula-pikk, eller Gud vet. Ja, folk, man rister på sjøen en gang, sånn. Og så var det, de lengta hjem til jul, og de var julekveld på Hawaii, og så videre. Så jeg har laget meg en sånn spilleliste av en utrolig mengde med sanger om Hawaii. Ja. Det er rar regel. Du, jeg nevnte nettopp det her siste konserten jeg hadde med deg da, med deg og Gunnar og Trondheimssolistene i Steinkjer kirke. Og da snakket vi i lag litt etter at det hele var ferdig. Jeg tror det var borti 2,5 timer. Det gjorde det nok. Ja. Og da møtte jeg bakom scenen da, en Åge og en Gunnar som var sliten fysisk og mentalt sliten. Ja, ja. Det er jo en kraftanstrengelse av dimensjoner, det her konsertene. Altså, det må jo ta, det, altså, ja, som jeg sier, både fysisk og mentalt. Altså, ser du for deg, skal jeg holde på? Greier du å holde på lenge mer? Ja, ja det er... Altså, er det Rolling Stones som er forbilde, eller er det... Ja, de holder jo bra. Så lenge jeg gjør det med en viss verdighet, da, for å si det, at jeg ikke jukser. Mm. Det er noe... Altså, det er klart at det finnes mye hjelpemidler, da, for oss. Sånn skjermer med tekst og hvert mulig sånt. Nei, da, konsekvent nei til det. Jeg skal greie meg... Sånn. Men så er det sånn at jeg tror at turnélivet med sambandet kommer til å slutte om noen år. Når det gjelder Gunnar og meg og det prosjektene våre, de tror jeg vi kommer til å holde på med
til vi greier å holde på med. Mm. Ja. Men du sier, vi får sammen, hvis noe verden tillater det, så blir det konsertturné med sambandet i sommer. Det vi oppfører oss sånn. Ja. Hele turnelista fra i fjor er flyttet til i år, ja. Og vi skal på turné, og vi har bestilt preproduksjon, som heter, når vi skal øve og forberede oss alt det der, og så får vi noe se da hva som venter oss av og så i tillegg så er det sånn det må jeg være for å si at for våres del så har vi også registrert at vi bor i et fantastisk land når det gjelder støtteordninger til sånne karer som oss altså. Det har ikke vært snøyt vil jeg påstå i løpet av det året som har gått da og det for folkene som jobber med å skru lyd, lys, sjåfører og rubbel og bit, har fått noen kroner underveis. Og det er jævlig stor forskjell, vet du, på ingenting og noen kroner. Ja. Mm. Så liksom når du skal på veien igjen, så tror du dem som hjelper deg, de finnes fortsatt? De er klar. Ja. Ja, ja. Du, Åge, vi skal snart gå inn for landing, men det var en siste ting jeg hadde lyst til å snakke med deg om. Det er at jeg og du har en stor felles hobby. Har vi? Ja. Ok. Røyking av mat. Ja, det... Jeg setter jo på høtta ut på Frøya, og du er på høtta ut på Hitra. Hvorfor synes du det er så artig, skal du si? Nei, vet du noe. Jeg røyker jo noe, vet du. Ja. Røyker bacon nå, for noen dager så. Jeg har tre røykskap. Jeg har et i stål, ja. Og så har jeg et i tre, ja. Og så har jeg et varmrøykskap. Ja. Varmrøykskap er bare tull. Ja. Men så er det sånn at nå når det var 3 plussgrader, vet du, hvis vi skal prate litt om det, ja. Så er problemet er det å få opp varmen i skapet går bra. Ja. Der har jeg noe sånn Pettersmart greier, så det går bra. Men du vet, i røyksylinderen, det som utvikler røyken, problemet der er du får fyr, men å få varme i hele røret og konstruksjonen er vanskelig. Så det er et jævla slit å røyke nå når det er så kaldt ut. Da. Men jeg røykte 4 kilo bacon. Ja. Ja. Og så holder du på med laks, du også. Og røyke. Altså, jeg kaller det for Silvågen. Silvågen tamlaksrøykeri, kaller jeg det. Nå er jeg utvidet du, med bacon, så nå heter det for Silvågen tamlaks- og tamgrisrøykeri. Ja. Og så markedsfører vi det siste produktet som svinaktig god bacon. Ja. Men det er veldig artig. Å Gud, jeg koser meg. Og så er det drømme med at jeg kviler høya. Mm. Og så er jeg så heldig at jeg kjenner en Oddvar Herøy. Herre, som har lært meg alt det her. Da jeg begynte å røyke fisk, så sier han hvor det er salt, og så skal han henge til tørke så mange døgn, og så videre. Ja, nå er han ferdig, da. Så jeg, ja, du må kjenne på hinna. Ja. Ja, ja. Kjenne på hinna, altså, nå kan jeg det. Ja. Men i begynnelsen var det helt gresk for meg. Ja. Nei, det er stor stas. Dere, ja. Der, så det er det jeg egentlig holder på med, skjønner du? Ja. Musikken er bare... Da er vi to. Du, Åge, tusen takk for at du tok deg tid til å komme og drikke kaffe med oss her i Kaffepraten på Trønder TV. Selv takk.